Et grunnstoffblad er da i ruta i periodesystemet. Det finnes en ruta for hvert grunnstoff. Og i den ruta så står det informasjon om det grunnstoffet det snakker om. Vanligvis står den informasjonen som er tatt med her. I noen periodesystem så kan det være flere ting som er tatt med enn de tingene her. Men vanligvis er det fire ting som står på et grunnstoffblad. Det første er atomnummeret. Her 11 står det oppe til venstre. Og det forteller hvor mange protoner det grunnstoffet har. Under det så står vanligvis det kjemiske symbolet til grunnstoffet. Her Na. Det er jo da en forkortelse for natrium. Og grunnen til at det står Na, det er at bokstaven N, den er allerede tatt opp av grunnstoffet nitrogen. Så i noen grunnstoffer så finner du en stor bokstav og ikke noe mer. I andre grunnstoffer finner du to bokstaver. Og i noen få så finner du hele tre bokstaver som kjemisk symbol. Det som er felles for dem, det er at den første bokstaven alltid er stor. Og hvis du følger bokstaven etter det, så er de alltid små. Det er ikke alltid sånn at symbolet ligner på det norske navnet for stoffet. Så da kan det være litt vanskelig å lære seg de symbolene. Det som står under symbolet er vanligvis navnet til grunnstoffet. Og hvis du ser på norske periodesystem, så vil du finne norske navnet. I noen tilfeller finner du jo da engelske navn som ikke er lik de norske. Det kan kanskje være litt vanskelig noen gang. Og nederst i grunnstoffbladet finner du da atommassen til det grunnstoffet. Atommassen, den er det samme som summen av protonene og nøytronene, altså alle partiklene som finnes i kjernen. Sånn veldig forenklet sagt. Så det er da en oversikt over grunnstoffbladet og den informasjonen som finnes på det vanligvis. Det kan stå mer informasjon på et grunnstoffblad. En av de tingene som er vanligst å ha med på grunnstoffbladet er elektronfordelingen. Men den er ikke tatt med her. Men, og på veldig detaljerte grunnstoffblad så står det jo enda mer opplysninger. Vi skal ikke gå noe grundigere inn på det.